Vi har vært veldig flinke her oppe til å få både miljø og en veldig bra bane. Jeg har vært her før og sett både seier og fall. Det er jo noen som kjører. Så det er veldig, det vil jeg gjerne si på vegne av Ringerike kommune, at dere gjør en fenomenal innsats. Og det er jo også sånn at mange har synspunkter om bilsport og bruk av bensin. Men dette her må være en av de bedre måtene å både drive sport og forbruke bensin. Nemlig at det har et nytt læreavstekt i seg å kjøre trygt på veien for øvrig. Da tror ikke jeg skal si noe annet enn at jeg skal skjære av utfordringen, er det ikke sånn opplegget? Og ønsker alle velkommen, noen jeg vil også gjøre. Så herved så åpnes da landsfinalen. Også fra NMK Hønefoss. 62, Angelica 1 ifra MK Kopparberg i Sverige. Vi har 63, Camilla Korsbøn Teigen ifra NMK Kongsberg. Tok en sånn kongelig. Vi har 76, og hun sa at du får sitte og skrive inn til arrangøren, så skulle det være litt skrytebrev. Så skrev hun bare da at alt for gammel. Du er jo ikke det, og ung og søt enda. Elisabeth Sangmoen Espeland, KAK Kristiansand. Kjører jo også mye rallycross, Elisabeth. Er det bra, Vera? Har en bil bak også. Septic bil. Det var ikke akkurat pent med damelandsfinale å ha på bildet. Men han er straks borte. Får du med alle? Ja, gi en applaus av jenter og vis at vi er på damelandsfinale på Hønefoss i steikende fint solskinn. Og vi har fått ordentlig gruppebilde her. Var du ferdig? Ja. Da skal du få vite litt rande til tredje omgang. Tredje så kommer vekk fra føreren Lena Jeanette Mortensen. Der har Thank you.
bokstavlig talt en bom sideveien, så jeg skal gå til retning etterfølgelig av Halvorsen, og så... Bremsing der av Bjørklund.
bremset seg bort. Det var jo en tilbake med toppen der hun har vært i mange år.
drar av lengste strå og går mot til Sørås, og hjelp til Lund, så har vi starten 45, Jan Sundstrøm.
Thank you.
Tilbake, Ørskog Ørland-føreren, opp igjen I ledelse.